Dagen gjør alt for å stanse FRP-utbryterne, tok selv initiativ for å ødelegge valgopplegget deres. Kirkeasylant i Tromsø får 2000 kroner i månedslønn. Kommunen vil vise at den mot rasisme. 25 tons val har gått på grunn i fjæresteinene ved Sola. Vanskelig redningsaksjon i gang i kveld. NRK og TV 2 har fått rettighetene til fotball-VM i Asia. God kveld. Først politikk om bråket med utbryterne fra Fremskrittspartiet og kaoset rundt det liberale folkepartiet. Carl I. Hagen innrømmer at han selv har tatt kontakt med lederen av det gamle liberale folkepartiet. Han sier han vil kjempe med nebb og klør for å hindre at utbryterne av Fremskrittspartiet får stille egen liste. Carl I. Hagen legger ikke noe imellom. Han vil på en hver lovlig måte kjempe mot at de tidligere FRP-erne skal lykkes i å komme inn på Stortinget på lister til det liberale folkepartiet, eller at de skal ta mange stemmer fra Fremskrittspartiet. Carl I. Hagen sier også at han selv tok kontakt med den han oppfattet var leder for det gamle DLF. Jeg var veldig opprørt når Fridtjof Frank Gundersen og Dag Danielsen fremstilte at de kunne overta et politisk parti for en kopp kaffe. Det trengs 5000 underskrifter for å stifte et nytt politisk parti i Norge, og en omgåelse av loven vil ikke jeg være passiv til. Jeg kontaktet det som ble oppgitt å være en formann i det tidligere DLF for å høre hvordan dette egentlig forholdt seg. Og han protesterte vilt mot at en som ikke hadde noen eiendomsrett til DLF kunne gi bort noe han ikke eide. Det er Trond Johansen Carl I. Hagen sier at han ringte til. Johansen hevder at det er han som den egentlige lederen av DLF. Men Johansen har denne oppsiktsvekkende versjonen. Carl I. Hagen har ikke ringt meg. Det I så fall fordi vi har bedt om råd. Det ikke jeg som egentlig... Det ikke bare jeg som har ringt og tatt kontakt med mennesker her. Men vi har... Det stemmer at Carl I. Hagen har ringt deg. Han har ikke ringt meg. Johansen gjør nå alt for å fjerne seg fra Fremskrittspartiet, men plutselig dukket det gamle DLF opp med lister I 8 fylker, med Trond Johansen på topp I alle 8. Vi vil vel muligens uansett stilt noen lister for partiet. Men ikke så mange som ble gjort. Mulig. Det vet jeg ikke uttale. Carl I. Hagen I dag klarere enn noen gang om rådet til det gamle DLF. Gjaldt rådet også et ledd I at dere skulle skape vansker for utbrytende overløpende fra ditt eget parti? Selvsagt, når Fridtjof Frank Gundersen og Dag Danielsen og Vidar Kleppe, som har meldt seg ut av Fremskrittspartiet, forsøker på ulovlig måte sannsynligvis å starte et nytt politisk parti for å nettopp kapre Fremskrittspartiets velgere. Det klart vi arbeider for å stoppe et slik omgåelse av loven og for å få fjernet en som skal ta nettopp våre velgere. Vi bekjemper jo selvsagt dette forsøket på å stifte et parti uten å samle underskrifter og stjele sannsynligvis et annet parti. Ser ikke du at dere nå blir brukt et politisk spill? Vi et selvstendig politisk parti, og jeg vil si at vi reagerer ganske sterkt på når disse utbrytterne fra Fremskrittspartiet kommer og påstår det at vi skal la oss utnytte I et spill for andre mennesker. Det å vri på saken veldig sterkt. Det som skjedd at vi som et lite parti har blitt forsøkt kuppet av en stor gruppe med utbrytere fra Fremskrittspartiet. Vil dere også støtte DLF-ene økonomisk dersom det skulle bli aktuelt og nødvendig med en rettssak for å beskytte partinavnet? Vi har ingen planer om å støtte noen med økonomi I det hele tatt, men vi har sagt at råd, det skal vi prøve å bidra med. Trond Johansen nekter å gi seg. Før en eventuell rettssak skal valgstyrene I fylkene si sitt I såpeoperaen om hvem som det egentlige DLF. Sentrumsalternativet kan rakne, for nå